Når du skal handle bobil, så er det fire forskjellige biler du kan velge mellom. Det er halvintegrert, som vi står ved her. Så har du helintegrert, bybobil og alkovebil. Da står vi ved en halvintegrert bobil. Det som kjennetegner denne, det er at bilprodusenten har laget styrhuset og chassis. Og så er det bodelsprodusenten som har laget bodelen på den. Da får du alle muligheter i den som en helintegrert bil. Men hvis du skal ha senkeseng, så vil den da være i salongen. Da står vi ved en helintegrert bil. Det som kjennetegner denne, det er at det er bilprodusenten som har laget chassis og styrekonsollen. Og så er det bodelsprodusenten som har laget hele fronten og hele karosseriet på den. Fordelen med dette er at du får mer plass inni foran, og du kan også få senkesenga fram i bilen, så den ikke tar noe særlig plass i salongen. Da står vi ved en bybobil, og det som er typisk for denne, det er jo da at det er bilprodusenten som har laget både chassis og karosseriet, og så er det bodelsprodusenten da som har fylt opp med inventar i den. Dette er en mer kompakt bil, som er lettere å kjøre på trange steder. Da står vi ved en alkovebil, og det som kjennetegner disse bilene, det er jo denne alkoven som er over. Disse bilene er gjerne bygd for 6 personer, og du vil finne en stor dobbeltseng oppe, pluss gjerne køyesenger bak. Sånn, da har du sett de forskjellige bilene, så nå er det opp til deg å velge hva du vil ha.